Hallo! Morgen, morgen. Henrik! Christian! Så trivelig å få komme hit til Østre Toten. Jeg er glad for at du kunne stille opp. Ja, holde først. Planen min er jo å ta dette i løypa, tror jeg. Ja. Er det høres ut som en god taktikk? Ja, du skal gå 1 kilometer tre ganger, og så bom, da skal du gå 100 meter strafferunde. Ok. Så hvis du da bommer da, 10 ganger, så blir det 1 kilometer ekstra. Ja, det er poenget. Hvordan er det? Skal jeg skyte liggende og stående? Du skal bare skyte liggende. Bare liggende? 2 ganger. 5 skudd okay. Hver gang. 10 skudd. Hva er realistisk å håpe på? Treffer jeg noen ting egentlig, jeg lurer på? Hvis du plutselig skulle på et eller annet vis ha en avtrekk, da. Du har sagt at hvis du plutselig på et eller annet vis... Ja, det er godt nok svar det. Ja. Her må jeg gå for Lars Berger. Bare fyre av de skuddene fort som svarte. Gjerne opp i skaven og bare køle på. Kjør på. Ja, og så satse på hvert fall et treff. Det skal jeg få til. Ja, det synes jeg du skal greie. Bra. Da begynner vi med innskyting. Ja. Ned på kne. Ned. Er det her jeg skal holde? Ja. Så den... Stroppen inn der. Er det noen foran sikteren? For nå er det helt tåket da. Jeg ser liksom ikke... Prøv å blåse inn i her. Der, ja. Men er det mørkt der borte, eller? Du sikter for høyt, du. Sikter litt lavere. Nei, det gjør jeg ikke, altså. Altså, hvis dette blir skytetempo, så er det jo bare drittig. Jeg ser jo ingenting. Du må se her en gang, for dette skjønner jeg ikke at stemmer. Da kan vi jo bare... Da er det jo ikke noe vits i å skyte. Det er jo helt grått. Så. Nå håper jeg det var noe dritt i det siktet. Ja, det var litt snø der. Det var litt snø, ja. Ja. Det må du sørge for under konkurransen. Det skal ikke være noe snø i siktet. Altså, egentlig så er jo det din jobb, da. Åja, da skal jeg fikse det selv. Hvor gammel er du egentlig? 13. Du, hvor gammel er du? 13. 13, og siden du så 30, da fikk jeg sjokk. Er ikke du heller enn 13? Dere er jo like høy som meg, jo, nesten. Hvor høy er du da? 1,69. Stemmeskift og alt, det er jo helt kjørt det her, vet du. Jeg har ikke sjans. Jeg kommer til å bare feie av gårde, de gutter. Husk på det, dere. Jeg er Ole Einar Bjørndalen, 40 år gammel. Undertegnede, 40. Lykke til, gutta. Og jenter. Og jenter også, ja. Dæven, eller? Dette her er... Dette kommer til å bli ydmykelse. Det er masse jenter med også. Dette skal gå da 3 ganger 1 kilometer med sine 2 lykkende skytinger. Wow. Helvete det går, da. Dette tempoet her holder ikke jeg i 3 kilometer. Da får den bakke, ja. Nei! Faen, det ble strafferunder. Det er klart det ble strafferunder. Det ble 5. Halvveis! Fy faen! Jeg har en bak meg. Jeg kan ikke bruke krefter på det. Fy faen, jeg legger seg og hviler litt. Fy faen! Oi, oi, oi! Få den da! Faen! Kom igjen!
virkningen. Helvete! Men vi er imponert. Du har fått ned en blink i dag, så da vil jeg si at du har gått 3,9 kilometer, Henrik. Skal du hjelpe dem? Ja. Jeg har 4 kilometer. Skal jeg gjøre så vondt? Du har ikke 4. Nei, 3,9 var det. 3,9 kilometer. For det ble et treff. Ja, det ble et treff. Daven eller, Kristian, det er jeg meget fornøyd med. Det er bra jobba. Fikk sjokk. Det gjorde jeg også. Spørsmålet, jeg tror kanskje at jeg var siste mål. Nei, du var ikke sist. Var jeg ikke sist? Nei, du var ikke sist. Hvem var det jentet her? Da var jeg ikke var det. Ja, det er samme det. Greit, det tar jeg som om ikke en seier, så greit. Gratulerer. Takk for coaching. Neste siste plass. Bravo.